Hei og velkommen til en ny video på min kanal True Detective, sesong 3. Det er den tredje og siste sesongen i True Detective og har 8 episoder. Og den er gjenskapt av Nick Piccolato og kom ut i 2019. Og den her sesongen her er regissert av faktisk Jeremy Saulnier, Daniel Sackheim, Nick Piccolato og ja, det er de som har regissert denne sesongen her da. Handlingen i True Detective sesong 3 er at det foregår en småby i Ozark-området der to søsken forsvinner i 1980. Og etterforskeren Wayne Hayes, spilt av Mahershala Ali, og Roland West, spilt av Stephen Dorff, får saken og oppdager at både de forsvunne barna og beboerne i lille byen har hemmeligheter. Nick Pizzolato har fått skrivehjelp fra Deadwood-skapet David Milch. Og jeg elsker Deadwood-serien, jeg har sett alt av Deadwood. Jeg synes det er en fantastisk serie. Det er min serie på 3 sesonger. 12 episoder hver sesong. Fantastisk mye av Machine. Der gjorde han David Milch en fabelaktig jobb, men her gjør han en veldig god jobb med å skrive True Detective sesong 3. Jeg synes det her er en mye bedre sesong enn sesong 2. Sesong 2 var... Det var noe som manglet her. Gode skuespillprestasjoner av Vince Vaughn og Colin Farrell, men det redder ikke denne sesongen her, altså. Det funker bare ikke. Men denne sesongen her er mye bedre, og jeg synes... Starten av scenen er veldig bra. Og jeg synes slutten på denne sesongen her, synes jeg er en fin avrunding av sesongen. Jeg synes det er en mye bedre sesong. Jeg koste meg. Så jeg velger å gi True Detective sesong 3 foran 8 av 10 av meg. Jeg synes Mahershala Ali, jeg har ikke hørt om han før, jeg vet ikke om han, men han gjør i hvert fall en veldig bra jobb med rollen sin som Wayne Hayes. Og Stephen Dorff gjør også en veldig god jobb som Roland West. Så hun er etter dem som har vært med på produksjonen og vært med i serien her. Denne sesongen. Veldig bra jobb. Så yes. Det var da den anmeldelsen her. Hvis du likte True Detective-videoen min, eller de episoderne, eller den anmeldelsen jeg har lagt ut, så gi en like, abonner på kanalen hvis du ikke gjort det. Og så sees vi i neste video. Ha det bra!